Ja, da skal vi si litt om kråkelokken her, folks kråkelokk. Mange som sender inn mail og lurer på hvordan de skal bruke de forskjellige fløytene, så da tenkte vi skulle si litt om hver enkelt nå utover. Starter vi med kråkelokken, for den er ganske bra nå om dagen. Å lokke på kråkefugler er bra viltstelltiltak. Her foran oss her nå har vi litt forskjellig. Vi har sjor, nøtteskrik og kråke som broderen har skøt i på morgenskvisten i dag på en liten runde vi har vært og filmet litt. Alle de fuglene her tar egg sammen med ravn, og felles for alle de fuglene her er at de faktisk kommer på denne ene lokken her. Det er en kråkelokk, men av en eller annen grunn så kommer også de andre fuglene for å sjekke om kanskje er det fordi de tror at det kan være mat, eller er det fordi at de tror at det er noe rovfugler eller noe som driver, så de skal bort og erte og være med å jage den. Det viktigste er for at de kommer. Hvordan han gjør dette er for eksempel skogsfuglejegere, rypejegere, harejegere, hva som helst som er på skøven, kan ha en sånn en lokk i lomma. Hører de kråke, ser de nøtteskrike, hva som helst, så er det bare å stoppe opp og dra noen strofer. Kommer fuglene, så kommer de med en gang, så dette er noe som er over på 5 minutter, så har du stort sett gjort det meste. De fleste tilfellene så kommer de etter et par minutter. Så da er det bare å stoppe opp og dra noen strofer. Kan dra litt forskjellige lyder. Hvis den bare blåser på en sånn fløyte, de som har kjøpt en sånn fløyte og tar ut av konvolutten og blåser inn, så høres det kanskje litt rart ut å begynne med. Hvis den bare blåser i tuten her uten å gjøre noe annet spesielt, det høres jo ikke ut som noe kråke. Dette er et delt munnstykke på denne kråkelokken her, så hvis den setter overleppa på det øvre munnstykket og underleppa på det nedre, og så blåser da i midten, uten å gjøre noe annet, uten å rulle med tunger eller noen ting, så får du den lyden her. Så det er litt nærmere kråke enn det vi startet med. Så er det en lysetone når den ikke gjør noe. Det blir litt mer skraping når den setter på hver sin leppe der. Hvis den da i tillegg ruller litt med tunga mens den gjør dette. Da hører vi at da begynner vi å nærme oss et eller annet som ligner mye mer på en kråke. Den lyden der fungerer veldig bra på nøtteskrike og på sjor og kråke. Og ravn er faktisk lettere å få på skuddhold, virker det som, enn kråka har vi opplevd når vi har lokket på skøven. Hvis den, som en siste mulighet, prøver å bromme litt med helt nedan fra magen, sånn at du får en litt sånn gurglelyd på en måte. Bruker mellomgulvet og presser opp luft. Da får du kanskje den mest naturtro kråkelyden. Men han kan godt variere litt, for kråkene har forskjellige lyder, og det er helt naturlig at det ikke er den samme lyden hele tiden. Så et godt tips til alle som ønsker å bli kvitt litt eggrøvere på skøven, så kan ha en sånn kråkelokk i lomma. I tillegg til at du får kvitta seg med litt eggtjuver, så er det utrolig spennende når nøtteskrika svarer og kommer nærmere og nærmere, og han begynner å runde rundt deg. Nå er det sjor bak oss her. Nå har vi en sjor rett bak her som begynner å skvatre litt. Der har vi den, ja. Jeg ser den her nå. Den er nesten på skuddhold nå. Der drar den der. En annen ting som er felles for kråkefugler er at de ser utrolig godt. Vi som er vant til å jakte mye due, for eksempel, vi antar at du kommer unna med ganske mye dårlig kamuflasje egentlig. Mens når den er ute og jakter kråke,
de samme tingene som man da gjør på duejakt, det blir avslørt med en gang av kråka. Den ser utrolig godt. Så en sånn løvekamuflasje og handsker, og nå har ikke jeg på hetta som må følge med, den er du nødt til å bruke. Så har vi, jeg har hetta her sånn, og den, det er kanskje noe av det viktigste sammen med handska. At den får dekka seg et helt godt. Så det er utrolig viktig på kråkejakt. Så det var altså folks kråkelokk, og så kommer vi med litt informasjon om flere av de andre lokkefløytene vi har utover sesongen her nå.